Ok, da skal vi stikke en tur på butikken og handle mer sunt. Og så skal vi sjekke postkassa. Kanskje vi kan se litt hint av litt postordre-greier. Men se på den hvite pusen der. Han var hvit. Han sitter i heaven der. Han var hvit, han. Miu! Nei, careface. Curfacer gidder vi ikke å menge oss med. Skal vi handle? Ser jeg. Nå bør det ligge en hentelapp der. Så, ut og kikk. Nei, du kan. Du gjør. Stupid. Er det noe der, ja? Please, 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 please. Ingen til, lille Pia. I dag tester vi 3000. Yay! Du er verdens kjedeligste blogger. Jeg løper tid. Ja. De jordbæra lukta godt, da. De er sikkert ikke norske, de var ikke veldig røde. Sånn jordbær. Mørker på, ja. Sånn som mamma før sier, jordbær. Spiser vi jula? Du klarer ikke å si R av det, så er det sånn jordbær. Skal vi se. Vi tar en gjentagelse, da. Jeg er litt sær, jeg skjønner. Jeg må ha litt nyrke kiwi. Den var fin. Vi to, hvis du gidder å åpne opp en påse. Ja, du er så flink til å rive poser. Oi, oi, oi. Det er handikappa. Kanskje jeg skal kjøpe den jeg faktisk har stemt frem selv. Har du brød hjemme? Du, hjemme er en sånn. Du, vi deler. Nei, jeg liker ikke sjokolade. Jeg vil ha jordbær. Fy faen, altså. Så lenge det ikke er din lommebok, da. Jeg synes jeg kjøper alt for deg når vi først skal handle. Du lever ikke på NAV. Ja. Din pyroman, legg fra deg denne. Det er han du kjører vår full. Shake, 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 shake. Altså, lykkelig. Ingen var uttrykk for regn. Å, dager. Men jeg vil ikke at det skal regne når vi skal løpe i kveld. Det var sikkert bra, skal du. Jeg vil ikke være våt. Og se hvordan det går med løpinga, for nå har jeg et problem med hofte. Å, med rygg. Det tar på å bli gammel. Ja. Nå skal vi åpne opp den da. Smakel, smakel, smakel. Å, det er til og med sånn høl inni der, ja, faktisk. Det har du alltid vært. Hva er det du venter på? Hva skal få deg en kjørk? Så drekk nå. Ja, det var godt når den tom. Nei, jeg skal en til. Ja! Kos deg. Hei! Hengebro! I dag blir det en sånn vri. Vi tar litt grønne blåbær, og så gjør vi litt grønne. Wow! Så tar vi litt mer blåbær, og så gjør vi... Wow! Til og med maten min smiler til meg.
er ikke fin. Det er Bernt. Det er så dum du har vært. Det ser ut som en blåmerke. Nei, det er koagulert blod. Du sa det så ut som det var svart. Det er jo svart. Håret ditt er svart. Ja, nå er det blitt bedre da. Sånn. Da er jeg klar i hvert fall til å begynne å skal løpe rundt kjerna. Nå skal vi plukke opp Helene. Så skal vi begge to løpe rundt og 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 rundt. Ja. Eit. Det kommer brorsa nå, jo. Mamma! Hva er det? Ja, nå skal vi jo snakke litt da. Hva skjer da? Nei, jeg bare råner litt. Du kaller meg nesten nærvisitt. Ja, ja. Da ses vi sikkert borte ved kjernen, tenker jeg. Da lurer jeg på hvis du skal være her, om jeg bare tar av... Hvorfor serverer du meg en sånn enn hver gang jeg kommer? Hæ? Nå kom jeg! Og så har jeg glemt hva jeg skulle gjøre, så bare, ah, ok. Skal vi se, du skulle ha vann, du skulle ha påfyll, hva var det du skulle ha? Du skulle ha... Men til min! Logistikkproblemer! Klar, ferdig! Og siste runden så skal jeg ha en cocktail. Ok. Ja, ja. Den var ikke noe glad, ass. Jeg må sette deg og være helt emo. Det blir kaldt for deg, tror jeg. Nei, nå ble det deg. Ja, det har du sagt før. Du er mer pion enn meg. Min, altså, kan du, hvis du sitter på min, så kan du ha på deg din. Og så har jeg håndkle du kan sitte på. Håndkle her. Vær så god, her er du teppe. Takk. Sånn. Hei, hei. Hva skjer når, du, når det er tomt, da? Jeg har to her, de er fulle, så de to første rundene trenger jeg sikkert ikke. Jeg sier ifra, jeg roper bare, Inge, jeg skal ha påfyll! Da må du stå klar med drikkflaska. Nei, jeg skal tenke på det. Ok. Jeg er heldig hvis jeg får vann. Ja. Det blir bra dette. Det er masse vann her. Det blir jævlig bra. Spennende å se hvordan dette går. Etter en runde tror jeg jeg gir opp. Nei da, det gjør du ikke. Du henger med, jeg har deg i belte, jeg har deg i bånd bak her. Ja! Det glemte jeg å si, det var en liten hakke. Jeg skal feste deg i bånd her. Og dra deg med meg. Veldig bra. Jeg får satse på at jeg klarer å dra meg selv foreløpig. Ja. Ja. Er du ferdig å tørke bussen min nå? Ja, faen ja. Er det renner jo dritt. Jeg gjerner masse, sa du. Ikke bli syk, da. Gratulerer, Leone. Takk. Første Emil, da. Herregud, det er helt utrolig. Stolt? Ja. Herlig. Det var rart. Ja, ikke bra. Jo. Very nice. Veldig bra. Perfekt vær. Ja. Faktisk å løpe i. Det var sånn, litt sånn regn, så du ble sånn... Hvordan har det gått med deg, da? Ja. Hæ? Hvordan har det gått med deg? Greit. Tjener meg. Ja. Sitte her en time da, hatt underholdning hvert kvarter. Det gikk bra. Ja. Ja, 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 da har vi gjort det også. Ja. Da blir det sånn hver søndag da. Nei, jeg tror ikke det. Jo, jo. Det er ikke noen søndagstur det der da. Er det vel? Det er bare en mil jo. Ja. Helene heter et flagg. Stopp den jævla vantastikken da.
Ja da, jeg vet jeg rød. Nei, var ikke det? Er du sliten? Jeg vet ikke, jeg prøver å løpe mil du og se hvordan du føler deg. Det er jævlig bra jobba. Ja. Gratulerer begge to med Emil. Du var rett foran meg hele tiden. Så måtte jeg bare stoppe helt opp, for jeg har slevet meg så jævlig ut med å ta deg igjen. Yay! Jeg løpte en mil! Der har vi panorering, tydeligvis. Du, jeg har nesa nedi! Dødt! Er du drivende? Jeg har trynet fremover! Latt det seg som trynet svar. Jævlig. Det var årets bad. Ja, i hvert fall trynevask. Det var jævlig deilig. Det er takk for ikke å bruke sminke. Ja. Din tur, din tur. Helene sin tur! Ja, film med begge da. Det var ikke så fantastisk bra da. At jeg gjør noe. Jeg har en sånn fin sjal, jeg kan tenke meg til å renne nå. Jeg bader det like før man tipper ut i. Det er jævlig deilig. Nei, da ble jeg jo ikke blekk. Nei, det er bra. Det var godt. Det var det. Jeg vet. Det er ikke noe deilig å få i kjeften. Jeg bare spytter ut igjen.